Norges råeste treningsklesmerke The Shock Factor har nettopp utvidet performance-kolleksjonen med flere nye design og farger. Du fikk vel også med deg den dritkule tracksuiten som ble lansert for noen måneder siden. I tillegg har de også graphic-kolleksjonen som nå restocket, og jeg kan med hånden på hjertet si at jeg selv nesten ikke bruker noen andre klær enn disse. Så om du er ute etter treningstøy med høy kvalitet, tøff design som er deilig å ha på seg og som sitter som det skal, så bør du absolutt ta en tur innom shockfactor.com der du kan bruke kode GYMBROS til 10% avslag på prisen. Se også til at du følger dem på Instagram der de fra tid til annen kjører giveaway av klær. Kajs Karimi. Yes. Fy faen, du imponerte meg nå nettopp. Tusen takk, tusen takk. Ser utrolig bra ut. Det er godt å høre at vi gjør noe riktig, ser bra ut. Ja, det gjør du absolutt. Takk. Du er du fortsatt junior, eller hvordan er det? Jeg er 24, så i fjor var siste års junior for min del. Ja. Ja, så jeg er ikke junior i år. Nei. Men du har stilt, er det en eller to ganger før sesongen, liksom? En gang stilte jeg 2019, da var jeg veldig ung, det var første gangen, og så tok jeg to års pause, og så stilte jeg en i 2021, så jeg stilte to ganger tidligere. Ja, riktig, riktig. Og ja, fortell om preppen, hvordan har det vært i denne gangen i forhold til de andre? Det har vært en kort prepp, 7 uker, så... Da var du i rimelig god form når du startet, regnet med? Ja... Ikke egentlig, så jeg har gått ganske hardt til verks de 7 ukene nå. Men det har vært egentlig litt deilig å ha kort prep. For forrige... Jeg skulle egentlig stille til våren og hadde preppa for det, men da klarte jeg å skjeie litt ut på en ferie i Barcelona. Så det var ikke så smart å booke ferie med venninna si 4 uker før man skal stille. Gikk det skikkelig gærlig? Jeg endte opp med å bli 8 kilo tyngre på en uke. Og når jeg kom tilbake da, så var jeg sånn, fuck. Så det var litt kjedelig. Så du måtte bare avlyse hele konkurransen? Jeg bare avlyste alt. Så bestemte jeg meg nå for 7 uker siden at jeg skulle stille nå. Ja. Da har jeg gått veldig hardt på prep, og er i bedre form nå enn det jeg var til våren. Så nå føler jeg meg veldig bra, er i god form og føler meg klar. Ja, du er i knallform, skulle jeg vilja si. Jeg blir skikkelig imponert. Tusen hjertelig takk. Det er godt å... Hvor mye har du gått ned nå på disse 7 ukene da? Egentlig så har jeg ikke gått ned så veldig mye. Så jeg var kanskje i god form, som du sier. Ja, jeg regner med det. Nå veier jeg 80. Veide 84 på starten av preppen. 4 kilo. Ja. Ja. Men du har holdt treninger og sånt gående hele sommeren, det har liksom ikke vært noen sånn slacking der, eller? Nei, jeg trener regelmessig uavhengig. Jeg må trene 4-5 ganger i uka, hvis ikke så føler jeg meg bare helt slask. Selvfølgelig har det vært litt festivaler og litt annet kos i sommer, men... Du har et liv i siden av, skal du si. Ja, men jeg har fortsatt trent godt og spist godt og alt, så når jeg først går inn for å komme i form, så går det kjapt, fordi jeg vet hva som funker på kroppen min, og jeg har preppet før, så jeg liker å kjøre hardt når jeg først kjører. Så 7 uker, kommer til bra form, føler meg bra, er klar. Ja, og fysikken din ser bedre ut enn noen gang. Det gjør den. Aldri sett så bra ut, og føler meg ganske selvsikker nå. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Det ser jævlig lovende ut. Tusen takk. Og du skal jo også være med nå i Fit Pairs. Ja. Var det noe du kom på nylig, eller var det planlagt fra sin lenge? Det har vært planlagt en stund. Amalie spurte jo meg i fjor,
faktisk, oh, ja, angående Fitbears. Ja. Men da var det snakk om en konkurranse I utlandet, fordi det var ikke noe Fitbears I Norge enda. Mm. Så når det dukket opp Fitbears her I Norge I NM, så tenkte vi å kjøre på. Så det har vært planlagt en stund. Ja, men det første gangen du aldri har vært med I NM før? Nei, det en helt ny opplevelse, så det litt, så har vi ikke fått tid til å øve så mye sammen, for begge har vært opptatt med prep og alt sånt, så... Mm. Det går ikke helt på skinner enda, men vi skal gjøre vårt beste I morgen. Du har noen timer til I morgen å øve ja, på. Ja, så vi skal nok få det til. Ja. Mm. Har du coach, eller kjører du alt selv? Ingen coach, ikke hatt noen som har fulgt meg opp, så jeg har kjørt alt selv. Kult. Du har gjort noe riktig I hvert fall. Ja, noe jeg har gjort riktig, det vil jeg tro. Masse lykke til I morgen. Tusen hjertelig takk.